Ifølge blodtypedieten så skal personer spise mat som i henhold til den blodtypen de har, for å fremme helse og forebygge sykdom. Men har dette her noe for seg, og fungerer det? Blodtypedieten ble popularisert av legen Peter D'Adamo gjennom boken «Eat Right for Your Type», som solgte i millioner av eksemplarer rundt omkring i verden og ble oversatt til hele 52 språk. En bestselger der altså. Hovedteorien bak denne dieten at personer med forskjellige blodtyper de reagerer ulikt på forskjellige typer matvarer. Uten å bli for teknisk så handler det om noe som heter lektiner, en klasse av proteiner som finnes i mange matvarer. Og tanken at kroppene våre de reagerer på forskjellige måter med de forskjellige lektinene, avhengig av hvilken blodtype vi har. A, AB, B eller 0, eller O som det også heter. Men allerede her halter teorien. Riktig nok så kan enkelte typer lektiner klumpe seg sammen med enkelte blodtyper i en petriskål i et laboratorium. Men det noe helt annet enn det som skjer når du spiser lektiner. For bare lett koking bryter dem ned, og lektinene de kommer aldri i kontakt med blodet ditt. En annen påstand som Peter D'Adamo har kommet med at personer med blodtype 0 de bør ha samme diet som huleboere, altså steinaldermennesker. Og forklaringen på det skal være at blodtype 0 angivelig den eldste typen blod. Selv om dette hadde vært sant, så hadde det fortsatt ikke vært noen god grunn til å følge et bestemt spisemønster. Og det heller ikke sant. Riktig nok så blodtype 0 den enkleste blodtypen, men det skyldes ikke at den eldst, men kanskje heller at den yngst. Men ifølge tilhengerne av blodtypedietten så det slik at hvis du får i deg feil type lektiner, så kan du få alt av helseproblemer fra hudplager, fordøyelsesplager, betennelse og hjerte- og karsykdom. Blodtypedietten anbefaler derfor at du spiser på følgende måte. Har du blodtype A, så skal du unngå kjøtt og heller spise hovedsakelig vegetarisk. Økologisk frukt og grønt, helkorn og belgfrukter. Har du derimot blodtype B, så kan du spise kjøtt, men ikke kylling. Du kan også spise grønnsaker, egg og magre meieriprodukter, men du skal unngå mais, hvete, tomater, peanøtter, linser og sesamfrø, da disse tingene kan angivelig gi vektoppgang. Hvordan tomater skal føre til at du legger på det, det forstår ikke jeg. Har du blodtype AB, så bør du spise tofu, sjømat, grønne grønnsaker og meieriprodukter, men du må unngå alkohol, koffein og rødt kjøtt. Har du blodtype 0 eller O, så kan du spise magert kjøtt, fisk og grønnsaker, men du må unngå korn, meieriprodukter og bønner. Hypotesen bak blodtypedietten den jo interessant og verdt å undersøke nærmere, men det viser seg at det det allerede gjort. Allerede i 2013 så gikk noen forskere sammen og så på hele 1400 vitenskapelige studier for å se om det å spise i henhold til en viss blodtype har noe for seg. Og hovedspørsmålet som måtte besvares det var, kan man ved å følge blodtypedietten fremme helse eller redusere risiko for sykdom? Og det viste at ingen studier viser vitenskapelig dokumentasjon på at det å spise i henhold til en bestemt blodtype har noe som helst for seg. En annen studie fra 2014 så nærmere på 1500 deltakere og fant at en eventuell helseeffekt av å gå på en spesifikk type blodtypediet den hadde ingenting med personens blodtype å gjøre. Dieten som ga gunstig effekt på helsen til personer med blodtype A, den ga gunstig effekt også på personer med blodtype B. Og forfatteren Peter D'Adamo heller ikke helt uten kontroverser. Han har jevnt og trutt kommet med lovnader om nye og spennende studier som angivelig skal vise effekten av blodtypedieten, men disse studiene har det ikke blitt noe av. Og universitetet til D'Adamo har også blitt kritisert for å fremme pseudovitenskap og undervise i behandlinger som ikke har noen vitenskapelig dokumentert effekt. Og nettsiden til Peter D'Adamo, den selger selvfølgelig kosttilskudd spesialtilpasset de forskjellige blodtypene. Business as usual der altså.
Men hvis alt dette bare tull, hvorfor det da så mange mennesker som hevder at de har blitt friskere og bedre av å følge blodtype-dieten? For slike attester, de finnes det mange av. Forklaringen på det jo at alle de fire spisemønstrene innenfor blodtype-dieten jo i bunn og grunn sunne og fornuftige dieter. Det snakk om å spise mindre kjøtt, spise magert kjøtt, mer grønnsaker og mindre bearbeidet mat. Og følger du en slik diet, så vil det jo ha gunstig effekt på helsen din, uavhengig av hvilken blodtype du har. Og dessuten, ved å følge en hvilken som helst diet, så vil du spise mer kontrollert og tenke over det du spiser, og det vil jo ha en gunstig effekt på både kroppsvekt og form. Konklusjonen altså at blodtypedieten har ingenting på seg. Det spiller ingen rolle hvilken blodtype du har. Du bør alltid prøve å spise sunt, spise mindre kjøtt, mer grønnsaker og ellers så variert som mulig. Da får du en gunstig effekt på helsen. Jeg håper du likte denne episoden her, og hvis du gjorde det, så kan du gå tilbake og se på mine tidligere episoder her. Og så setter jeg selvfølgelig veldig stor pris på at du abonnerer på kanalen min. Ha en fin dag videre!